Når jeg forteller folk hva jeg driver med, og prøver å dra de med på hva jeg driver med, så blir jeg som alltid møtt med den reaksjonen at jeg er gæren, og at jeg har masse skader. Mackin Haugen fra Norge er på vei til å droppe inn. Dwayne har stått ned nok for denne rider til å gjøre sin descent for 2014's Rebel Rampage. Mats Haugen, 26 år, syklet i 11 år, og det har vært heltidsjobben min i 7 år nå. Jeg jobber jo for frihetsfølelsen hele tiden, og den finner jeg med å holde på med det her. Og hvis jeg skulle ride og jakta på noen resultater og gjøre sånne ting hele tiden, så da legger man jo først og fremst veldig mye press, og så skaper man jo veldig fort en ganske stor fallhøyde da. Og det bare gidder ikke jeg å drive og springe etter hele tiden, rett og slett. Det inntrykket jeg har av en nordmann er at hvis den skal drive med noe, så skal det være seriøst. Og er det seriøst, så skal det være konkurranse, og er det konkurranse, så skal man vinne. Dette her gidder jeg faen ikke, ass! Sorry! Progresjon er det jeg bryr meg om. Utvikling. Og følelsen av å utvikle meg er jo, det er jo den man leter etter, da. Det er den som er morsom. Motivasjonen min er nesten det å slippe å ha noen over meg, og som skal fortelle meg. Ikke noe forening, og ikke noe lag, og ikke noe trener. Og ja, nei, jeg gjør som jeg vil, stort sett hele tiden. Ser ut som å bremse litt, da. Kommer det fra bremsing? Ja, på baksida, ja. Ja? Ja. Fordi? Og så ser jeg du har kjørt litt hardt i svingene her, ja. Mats er jævlig god. Han er jo en av de råeste på det han driver med i verden, da. Han er jo med og kjører store konkurranser og sessions, og har etter hvert vært med i en del filmer og sånn. Så han er jo en av gutta. De første årene jeg var heltidssyklist, så jobbet jeg med tyskere. For at sykkelsporten og det jeg driver med er større der nede. Da. Og de forventer jo at du skal se på det som en jobb. Da fikk jeg påtrengt det som jeg prøver å slippe unna. Da. Følte ærlig så var jeg ganske nærme med å gi, ikke gi opp, men å legge det fra meg, rett og slett, for jeg var litt lei. Så da sa jeg nei til masse penger, og så takket jeg ja til mindre penger og bedre sjefer, og mer fornøyd, rett og slett. Noen bilder av meg fra Fjell, sykkelparken. Bilde av Henrix, PlayStation, TV, kjøleskap og... Oi, der lå det mye gammel mat. Gjesteseng, dobbelseng. Ja, det å bo i campingvogn, det er jo av valg, da. Det er noe med å drepe den der månedlige utgiften som er 5000 i måneden, da. Jeg sitter jo ikke igjen med noe mer penger, men i stedet for å betale husleie, så får jeg betalt flybilletter og reise og sånne ting, så... Det er ganske digg å våkne opp hver dag og føle at du er på ferie, også. Det er ikke så alle som er så heldige. Så jeg er ganske fornøyd med det. I'll take you on a... Let's do something fun. One, two, three. Rah! Leading! Når jeg var yngre, så hadde jeg en del kompiser som var... Oh, and no pedaling! 10-15 år eldre enn meg, da. Og jeg så hvor mye de betydde for meg. Og hvor gøy jeg hadde med å omgås de, da.
Og jeg henger med de små unga, sånn som de eldre hang med meg når jeg var liten. Ikke være med å kjøre, eller? Du må bli med, da. Get it, Ben! Jeg motiverer de egentlig bare med at de føler mestring, da. Jeg står ikke og pisker de til å kjøre runde etter runde. Jeg bare poengterer når de har gjort noe bra, og det er gøy å se at det får de til å fortsette, da. Landing's fine. That's sick. Huh? Yeah, you jumped this one? You sure? It's fun one. Jeg litt halvveis tiltrekt av å se hvor redd jeg klarer å bli, og hvor mye frykt jeg klarer å overkomme, så man blir jo litt mer immun, da, for å si det på den måten, når man blir eldre, så man må gjøre vanskeligere og større ting, da, for å så klare å bli redd, da. Altså, så lenge jeg kan huske, så har jeg utfordret meg selv i den settingen her. Det som er med følelsen av det, er veldig vanskelig å forklare, og det er veldig vanskelig å sette fingeren på hva følelsen er. Og jeg tror det er egentlig derfor man fortsetter å drive litt på med det også, for at det er jo bare en og skjær mestringsfølelse. Og den følelsen er ganske avhengighetsskapende, altså. Langrenn og fotball og sånne ting, altså det er i mine øyne barneidretter, da. Gjerne kalle det dameidretter også, kvinnfolkidrett liksom. Altså, herregud, vi er noen vikinger, er vi ikke det? Det er i hvert fall det vi liker å stå for å være. Det er jo ikke noe viking å være tjukk og sitte der i en fotballdrakt som er alt for trang og skrike. Det er ganske lavterskel i mine øyne. Men nå framstår jeg veldig kritisk, da. Det er jo ikke det, altså folk får gjøre som de vil, for jeg har jo fokus på å gjøre som jeg vil. Jeg forstår at andre mener jeg risikerer livet, men jeg føler ikke det selv. Men det er jo den personen som faen meg kan finne på å sykle på en flat sti, en grusvei i 10 mil, da. Og eneste konsekvensen er å bli sliten og punktere. Ja. For meg er jo det å være gæren, da. I det jeg som holder på med, så forholder jeg jo kun til meg selv. Det er ingen rundt meg, det er ingen som... Du blir ikke presset til å gjøre noe du ikke vil, da. Så man legger alltid lista på hva man tør. Altså når jeg sykler, jeg føler jeg vinner hele tiden, da. Hver gang jeg sykler så er det morsomt, hver gang jeg har syklet så er det en bra dag. Og det er en seier i mine øyne. Uavhengig om jeg har slått noen andre eller tapt for noen andre, så er jeg fornøyd. Åh! Faen, det er bra der! Good today! Good condition!